Vi har fått inn et innslag fra psykisk helse og helsefokus etter magasinet, fordi... Hva det du sier for noe? Står skuespiller Bjørn Floberg bak meg med et balltre? Det stemmer det, gutten. Du redd, eller? Må ikke være redd, vet du. Må ikke være redd bare fordi Bjørn Floberg står bak deg med et balltre i hånda. Bare fortsett, Jon Niklas Rønning. Ja, ja, jeg har I hvert fall fått inn et innslag fra helsefokus, og de har fokus på dette her med psykisk helse. Jeg stemmer det her, jeg. Ja, du gjør det, ja. Okay. Ja, jeg gjør det, tenk. Ja, nå skjedde det mye her. Kan du bare si til dere seere som ikke har fulgt med tidligere, at Bjørn Floberg han har vært innom tidligere og snakket om rollen han har gjort I filmer som Uno og Villmark. Men altså, Bjørn Floberg, hva gjør du her nå? Ja, det kan du lure på. Ja, det jo derfor jeg spør. Morsom, det. Ordentlig sånn vittig per. Ja, det kan godt være med Bjørn Floberg, men har vi vært enige om at du ikke skal komme... Det by og Rønning... Dere jo så jævla morsomme hele tiden. Ler av spøker på andres bekostning. Det noe pent å gjøre? Jeg mener det. At man skal le med og ikke av. Ja, ja men det her bare så gammel humor-klisjé. Det ikke noe... At det var... Det ikke noen som forholder seg til det I dagens samfunn. Du mener at... Man skal le med og ikke av, ja. Du lærer fort, du gutten. Og for å bevise tesen... Så har jeg lyst til å fortelle en vits hvor man kan le med og ikke av. Ja. Men hvorfor du... Ja, greit nok, det ok, Floberg, men altså, hvorfor du plutselig så opptatt av dette her? Jeg har lyst til å være morsom, jeg også. Du har ikke monopol på humor, vet du, komikergutten. Nei, det greit nok, men nå har vi ikke satt av noe tid til det, Bjørn Floberg, så nå må du bare... Hva det du driver med nå, egentlig? Jeg bare kvesser kniven min, gutten. Vi har tid til en liten vits. Vær så god, Bjørn Floberg. Jeg tenkte meg det, ja. Her kommer humor, her kommer vits. Sønnen, kolon, pappa. Hva betyr transvestit? Faren, kolon. Jeg vet ikke. Kanskje du I stedet skal spørre tante Egil? Var den morsom nok for deg, komikergutten? Nei, den var ikke noe morsom. Jeg har hatt mye morsommere vitser før det. Den var veldig morsom. Takk for at du kom, Bjørn Floberg.